må dere komme tilbake. Vi skal lage litt middag før mamma kommer hjem. Hvorfor det? Fordi, men jeg skal ringe bestemor at hun får komme. At hun får komme være her. Ja. Ok, men det ikke helt sikkert at det kan passe. Ok? Ja da. Hvordan? Pappa? Ja? Kan vi bare rive ferdig alle dyrene? Hvor mange er det igjen? Det de der. Så vi kan sitte på ikke de små da. Ok. Hei! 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 Hva skal vi gjøre nå? Jeg vet ikke, bestemor. Kanskje vi skal finne noen andre dyr å gi på? Ja! Ok, men da må du hoppe, skal jeg bære deg ned? Hepp! Oi, så fint det var! Kanskje vi skal... Kan jeg ri på bjørn? Ja, men jeg må være veldig... Du må være veldig forsiktig, ok? Ja, men nå skal jeg bare mate apa. Jeg mangler blomsten av bjørnet.